Så er det en ny oppgave, og den skal vi gjøre i leire. Dette her, som du ser her, det er en mobilholder, og den er laget i leire. Den er ikke dekorert enda, annet enn at jeg har dekorert med hekleduk. Det gjør vi før brenning. Nå skal du høre. Du skal lage en mobilholder i leire. Mobilholderen skal lages på denne måten. Og på bloggen så ser du film, link til film på hvordan du lager den, altså fremgangsmåten. Men for å lage den så må du passe på at du får den her til å stå. Den må være en spesiell måte for at den skal kunne holde den mobiltelefonen, eller så kommer den kanskje til å ramme ned, eller at den mobiltelefonen din ramler på noe annet vis. Så det må være en spesiell tyngdepunkt på den. Og så ser du her. Her har du duka som du skal rulle over. Så du skal bruke dette her når du skal kjevle ut. Du bruker et underlag. Denne underlaget tror jeg skal holde. At du ikke trenger noe duk på, for hvis du holder leire på dette underlaget, så skal det gå greit. Og det skal ikke være så stor. Min er litt stor, ser du her. Så den filmen som du ser, den kommer til å være litt annerledes. Den ser mer riktig størrelse på. Og så kan det hende at du vil bruke et underlag også til å kjevle på. Og da kan du bruke denne her, da får du den jevnt og fint trykk når du kjevler. Men dekk den med litt plast, sånn at du får avleire etterpå. Når du har kjevlet den litt tjukkere enn den du egentlig vil ha, så legger du duken over leira, og så kjevler du en gang til, og da får du overført mønster fra duken. Og så ruller vi den opp, og så har vi den i brenning. Etter første gangs brenning, så skal du få glasur på den. Men det vet du hvordan du gjør det.